Hei og velkommen til adventskalender for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke. Og hver dag vil du få møte en person som vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. Nå får vi være med til Tranøy menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Hei, jeg heter Truls Nilsen. Og jeg bor i Skrolsvik. I dag skal vi åpne luke nummer 3 i kalenderen. I dag skal vi møte profeten Jesaja. Han levde 700 år før Jesus ble født. Gud visste Jesaja noe som skulle skje i framtiden. Det er ikke alltid så enkelt å være profet. Å si fram Guds hemmeligheter. Å se fram i framtiden. Noen ganger blir folk glad for det jeg sier. Andre ganger vil de slettes ikke høre på meg. Ja, de kan til og med bli sint. Men jeg må fortelle det Gud viser meg. Jeg kan ikke fortie det. Denne gangen er budskapet lett å si fram. Jeg ser et folk som er glad, som jubler. De ser et stort lys, og lys er tegn på noe godt. Lyset vinner over mørtna. Mørtna kan ikke seire over lyset. Jeg ser et lys komme, og lyset kommer fra et barn. Lyset kommer med barnet, en gluntunge. Et barn er oss født, en sønn er oss gitt. Han skal ta børra av skuldra vår. Han er Gud. Han er frelser. I morgen er det en ny dag og en ny luke i kalenderen. Hvor skal vi for å åpne den, tro? Og vi får møte en ny person fra juleevangeliet. Hvem det blir får vi vite når vi åpner luka i morgen. Takk for i dag, og velkommen tilbake.